Jan E. Hansen, hvor er vi nå, og hvorfor har du tatt oss med hit? Ja, det skulle ikke være stor tvil om. Vi er i Pantheon, og fordi det er det vakreste og viktigste interiør, og kanskje også monument i hele Roma by. Her har de gamle romere for ca. 1900 år siden prøvd å fremstille et kosmos, romernes oppfatning av det universelle, det som var gyldig både for byen og verden. Gulvet er sirkelrundt, hevet sånn at det er høyest rett under senit. Vi er altså på jordklodens krumning. Og de som står rundt oss, går inn og ut her, er som søylene, er med en stakket stund på å bære ikke bare et bygningsverk som dette, men også skaperverket. Mens kuppelen, den sensasjonelle, selvfølgelig illuderer himmelen som er velvet over oss til alle tider. Og hullet i senit, som aldri har vært tildekket, er sol. Og sollyset her inne, så sant det er sol ute, har en helt spesiell virkning, nemlig at det treffer gjennom åpningen i taket som en lysskive et eller annet sted her inne, høyt eller lavt på veggene og i kuppeltaket. Avhengig av når på døgnet, men selvsagt også avhengig av når på året. Nå, når vi er helt mot slutten av året, så står solen så lavt på himmelen der ute, at det nesten ser ut som det er to hull ved siden av hverandre øverst i taket. Men er vi her på midtsommerstid, så er det motsatt. Da står solen så høyt der ute på himmelen at lysskiven treffer nesten mot gulvet ved inngangspartiet klokken 12. Dette var romernes oppfatning av kosmos, himmelen og himmelrommet tatt ned i et rom som dette. Selvfølgelig kom keiseren klokken 12. Det var ingen grunn til å tro at han kom allerede 10 over 11, eller ventet til 13:30. Fordi han utnyttet selvfølgelig denne lyseffekten ved å enten komme inn badet i en spotlight à la Broadway, eller med lysskiven over seg som en slags glorie, og satte seg på sin tronstol, og da forutsatte man her inne at hvis han satt godt, så var verden i balanse. Balansen fremstilt her inne, mellom himmel og jord, mellom alle guder den gang og alle mennesker, mellom et evig perspektiv og et timeliv. Og det var det allerede for over 1400 år siden at kirken kunne flytte inn i uten å snuble i terskelen i 609. Man vasket vekk keiserens bilder og kastet ut keiserens tronstol, satte Kristi alterbord der i stedet, vasket også vekk stjernebilder, planetgudebilder. Og så var det akkurat det samme kosmos man flyttet inn i, som keiseren så å si hadde etterlatt seg, hvor det nå er kirken som forvalter balansen mellom himmel og jord, nå mellom Gud i entall og alle mennesker, mellom det evige liv og det timelige. Det er altså dette rommet har vært med på å fortolke for oss i 1900 år, først i en førkristen, ikke-kristen periode, og så i en kristen periode som har vært mye lenger, vart mye lenger, til nå.